tidligere. Mitt navn er Esbur Norway. Hva om jeg kidnapper alle de norske youtuberne og tar over hele den norske YouTube? Hvor inne i svarte satan finner jeg Esbur Norway? Han er i den jævla farlige skogen. Å nei, Armadrillo. Vi må gjennom jævlig farlig skogen for å komme videre. Jeg er her for å kidnappe deg. Trong på. Ok, da går jeg. Å nei, hvor faen er jeg igjen? Helvete! Jonyboy, hvor faen er du? Hvor i helvete er du? Jeg er her for en grunn, og du er her for en grunn. Ja, hva er det da? Hvordan i helvete får jeg tak i de største norske youtuberne? Det, hvordan kan jeg vite det? Det vet jeg ikke. Det gir jeg komplette faen i. Gi meg informasjon jeg trenger nå. Ja, men jeg vet jo ikke hva jeg skal gjøre. Nå skal du sitte der, og så skal du høre på det jeg sier. Ja, men hva i helvete har skjedd med bena mine? Jeg kuttet dem av. Å ja. Hvem trenger jeg for å få tak i de største youtuberne? Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre hvis jeg ikke gidder å fortelle deg. Jeg valgte deg. Jo, jeg vil nå si at vi burde ta multiguru først. Han er ikke alt for stor, men ikke for liten heller. Så du sier han ikke er alt for stor? Er du sjalu på han? Nei, det er ikke det jeg sier, men sånn er det. Nå må du ta han, det er mitt tips. Ja, greit. Hvordan skal jeg finne multiguru? Nei, det vet noe faen ikke jeg. Jo, visst faen gjør du det. Nei, det gjør jeg ikke. Jo. Nei. Poison. Fram. Jeg vet faktisk ikke hvor han er. Nei, men da stoler jeg på deg. Jeg har andre metoder på å finne han på. Ja, du må gjøre det, for jeg vet faktisk ikke. Nå kan du slippe meg fri. Jeg skal ikke slippe deg fri før jeg har alle youtuberne samlet i ett rom. Og så, hva er planen din etter det? For alle sammen i en stor orgy, sånn at dere kan lage ett barn alle sammen. Å ja, men det er noe fint nå. Ja, nå skal jeg finne multiguru, så ha meg unnskyld. Hei, fiskefitte. Tjoa. Fiskefitte, hør på meg. Du har et oppdrag å gjøre veldig fort. Du må finne multiguru. Er du fremme nå, min beste venn multiguru? Hva er du? Ja, jeg er fremme nå. Du kan slippe meg av. Ok, ha det. Hei dere, mitt navn er Multiguru. Nå er jeg klar for å bare avslappe litt her inne i Oslo sentrum. Og jeg er klar for å gå en tur. Ja vel, fiskefitte, har du funnet ut av noe? Jaså, nå kan du stikke til helvete. Sånn er i Oslo, det betyr at jeg må ha på meg stilen min før jeg går videre inn til storbyen. Pang! Jo da, nå er jeg klar for å fuck your shit up, multiguru. Her kommer jeg. Point. Hehehe, god bilen på plass. Det er bæsj her. Han har vært her. Han må være i nærheten. Jeg får gå og se om jeg finner han til fots. Og her ser dere favorittbutikken min, Certina Le Marte. Og der kjøper jeg de fine dressene mine, og spesielt de fine slipsene mine. Multiguru, jeg har endelig funnet deg. Hvem er du? Ikke vær nær meg, din underlegne minoritet. Bondefaen, kom deg vekk fra meg. Herregud, jeg har faen ikke sagt hva jeg skulle gjøre engang. Hva er du? Du må være en stor fan av meg. Nei, det er jeg ikke. Jeg kommer her for å kidnappe deg, din jævla fitte. Nei, hva har jeg gjort mot deg? Jeg har aldri vært frekk mot deg eller gjort noe. Nei, det riter jeg. Du er en YouTuber. Jeg skal kidnappe deg. Jeg skal være den eneste YouTuberen igjen i Norge, ok? Nei, jeg nekter. Å nei, pillene mine. Jeg må ha dem. Det er ikke mitt problem. Da har jeg han fanget. Nå må jeg bare komme meg hjem veldig fort. Ja, derfor slipper han ut.
Hvor har du fraktet meg? Til ditt verste helvete, du slipper aldri løs herfra. Hvor er pillene mine? Jeg mistet dem i sted når du tok meg. Pillene dine er ikke mitt problem. Jo visst faen er det ditt problem. Det kommer du snart til å finne ut av. Hvordan i svarte helvete kan det bli mitt problem? Ser du, det er ditt problem nå. Nei, men hva i helvete er dette for noe? Poeng, wow! Hvis han tror han er den eneste med kraft og her i huset, så tar han feil. Fum! Bip, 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 bip. Ta meg hvis du klarer. Du klarer ikke å ta meg en gang. Vi skal nå se på det. Hva driver du med? Oi, helvete. Au! Du trodde du kunne rømme fra meg. Du har meg ikke enda. Han vet ikke hva som venter han en gang. Hvor er det du tror du går en høp? Hva er du for noe? Jeg sa jo det, jeg har deg. Du har meg rett og slett ikke enda. Nå har jeg deg, din jævla fitte. Da får vi bare frakte han tilbake til basen. Skal jeg ta meg det? Nei, jeg har alt under kontroll. Nå er jeg alene. Nå kan jeg endelig begynne å ta på meg selv. Jeg skulle hatt hentai-porn da, for å ha hatt litt moro. Oi, helvete, hva er det du gjør her, multiguru? Jonas klarte å kidnappe meg. Jeg kidnappet deg, det har jeg ikke hørt noen ting om. Det var ikke jeg som sa at han skulle kidnappe deg heller, jeg lover. Jeg tror på deg, Jesper. Ja, det bør du. Men for helvete, jeg er ikke med i Illuminati. Jo, det er du, uten tvil. Nei, det er jeg ikke. Jo, det er du. Nei. Jo. Nei. Jo. Nei. Jo. Nei. Jo. Hva vil skje med multiguru? Finn ut vel da? Ja.